Det her vi kommer fra. En gang var det her ute alt skjedde. Men hvor ble det alle sammen? Noen dro, og noen kom tilbake. For å sette opp det gjerdet, skifte den pakningen, rydde det fjøset, beise den veggen, ta imot den kalven. Jeg kjenner ei dame. Hun står opp 4:45 hver dag. Hun ble ikke fordi hun måtte, men fordi hun liker det hun gjør. Og fordi hun vet at det finnes bare én måte å gjøre det på. Skikkelig.